Hei, der var vi i gang. Vi skal spille inn en kort video hvor vi viser Excel og hvordan man bruker å sette inn disse formlene i Excel. Det som har blitt standard på tentamen og eksamen de siste årene, at du får en oppgave hvor det, sant, det helt eksplisitt står her skal du bruke Excel, du skal bruke et regneark. Sant? Du skal lage oversikten i et regneark. Så du skal sant, kopiere noe som står i oppgaven, og så sette inn formler, vise at du kan det i Excel. Her er et eksempel, vi skal ta det litt fort. Det er fra eksamen 2017, tror jeg dette var. Stor oppgave, 6 poeng. Og det kommer lignende, sant, på tentamen. Her er historien som følger. Det er en fyr som heter Per, som har deltidsjobb, og så er han litt sånn usikker på om han skal få seg et frikort, eller om man skal få et prosentkort, sant? Det er bare sånn du går inn på skatteetaten.no og bestiller det nærmest. Så han lager et Excel-ark, fordi han er en flink gutt, så han setter opp de to alternativene i Excel, sant? Det ene alternativet er at han har frikort frem til 55%, og så skal han betale 50% for det som er mer enn 55 000. Og alternativ 2 er at han får et prosentkort hvor han betaler 10% skatt på absolutt alt. Dette her skal vi kopiere, og så skal vi fylle inn med formler og greier, og så er det jo da sant, den egentlige oppgaven, bestemme nettolønner til Per ved hvert alternativ. Og nettolønner er jo da sant, disse her, og det er når han får 60 000, så denne her med 60 000 her skal vi liksom merke i gult da. Og så er det en oppgave B. Vi skal lage hele regnearket som vist, og så skal vi sette inn formler og hele pakken. Og så i oppgave C, hvor mye må Per tjene for at de to alternativene gir nøyaktig like stort skattetrekk. Så det er jo da sant, denne her. Vi må sammenligne de og se hvor det blir nøyaktig likt. Vi går på den B-oppgaven, vi skal rett og slett fylle inn hele, og så ser vi på A og så etterpå, sånn at det er 60 000 oppgaven. Ok, slik, og nå har jeg begynt da, sant? Men dette her skal du gjøre selv, og det tar litt tid, så nå har jeg juksa litt. Jeg skal vise noen triks som gjør det litt raskere, og som gjør det litt penere. Sant? I oppgaven her så står vi sant, for eksempel den ruta, skattetrekk i kroner. Sånn ble den senere hos meg. Og hvis jeg da klikker på den, så kan jeg gå til det greiene her på padden. Og så velger jeg først midtstil. Og så velger jeg den bryttekst. Og da hopper den her sånn. Og da må jeg gjøre det samme her. Sånn, bryttekst. Og så for den skyld så skal vi også midtstil. Så den er liksom helt lik. Nå ser den sånn ut da. En annen ting som jeg tenkte skulle vise er for eksempel her, fribeløp, sant? Alternativ 1, frikort. Hvis jeg klikker på den, og så velger jeg her borte på ABC-en, så kan jeg sette inn at det er valuta, det er kroner. Og så vil jeg ikke ha det i 0,0. Vi tar sånn, nå ser det akkurat ut som i oppgaven. Sånn, slik. Og det, ja, det ser pent ut, og akkurat her på trekkprosent så har det også en rent praktisk betydning. Jeg trenger ikke skrive liksom 0,5 og så gjøre det hele den utregningen. Det går an å gjøre det sånn. Hvis jeg skriver 50%, trenger ikke å ha med desimalene. Sånn. Så kan vi bare skrive det rett inn i, sant, når vi skal regne skattetrekket. Slippe å styre med prosentfaktor. Og det blir da det samme her. På alternativ 2 så er det jo ikke noe fribeløp, men på trekkprosenten så har vi 10%. Og da er vi klar til å begynne liksom, utregningen. En ting til. Sant? Her har vi hele sant, inntekten man beregner på hver tusenlapp ned til 75 000. Du trenger ikke fylle inn alle de tallene. For det som kan gjøres i Excel er som følger, hvis du skriver bare de første tallene, du trenger egentlig bare to tall. Så velger du full, og så går det an å dra nedover. Og da ser du at det kommer opp et sånn lite tall på siden der, og så velger vi ned til, ja, det ble for langt det. Ja, da bare sletter vi de to siste. Sånn. Da har vi hele tabellen, og da, så at dette her betyr sånn at da kan vi bare dra formelen nedover etter hvert. Ok,
Nå skal vi da først se på skattetrekk ved alternativ nummer 1, frikort. Så da er vi i den ruten, og skattetrekket her blir jo da, og nå blir det en litt komplisert formel. Vi må skrive lik først, og så er det da 56.000, og så er det minus den. Og det som er litt greia her, er at hvis jeg skal kopiere formelen da, så må jeg vite at det er hele tiden den han skal gå etter. Så da, mellom D-en og 3-en, så må jeg... kom igjen da. Vil den ikke det? Og så må jeg dit, og så må jeg sette inn et dollartegn. Hvorfor jeg lager ble det dollartegnet på denne maskinen? Jeg håper i hvert fall jeg kan gå ned her og finne det. Dollar, dollar, dollar. Der var den. Sånn. For det er en sånn kode i Excel. Og så må jeg ha parentesen, ja. Så nå må jeg hit. Greit med, når du bruker dollartegnet, sant, så låser den, da er det alltid den ruta. Uansett om du kopierer formlene nedover, så er det den ruta, sant. Frikortbeløp 55.000. Som gjelder. Men sant, det jeg regner ut nå er 56.000 minus 55.000, altså 1000 kroner som det skal regne skattetrekk på. Og det skal da ganges med den ruta. Og så er det samme greiene. Sant? Da må jeg inn her. Og så... nei, jeg skal ikke der. Jeg skal mellom de to. Sånn. Og så var det å finne dollartegnet. Der. Enter. Ho! Det er litt av en operasjon, men nå har den altså, sant, 1000 kroner, 56.000 minus 55, det er 1000 kroner ekstra, og av de som har 500 inn til Erna Solberg. Det er liksom alternativ 1. Og det var mye regning i starten, men nå, vet du, kan jeg bare velge full, fordi nå har jeg gjort formlene, så nå er det bare å dra nedover, så fikser Excel-resten. Og da er liksom logikken at nettolønna, det blir jo da lik inntekten, og så minus det han må betale i skatt. 55.500 der, og så er det samme logikken, full, og så skal jeg ned hit. Og så har jeg oversikten over det alternativet. På alternativ 2, så er det litt annerledes. Da er det sånn at vi må ha med de. Skattetrekket på alternativ 2, det ble jo lik inntekten, og så skal det ganges med 10%. Og så er det igjen det der greiene her, jeg må inn her, og så holder jeg inne, og så, nei, hva er det man skal gjøre da? Der kom den, jeg dobbeltklikker på den. Dobbeltklikker midt i der, og så kan jeg sette inn dollartegnet for å låse at det er alltid den jeg skal vise til. Det går an å gjøre dette ved å sånn, bruke 0,1 da, sånn, hvis du husker det der prosentfaktor-greiene. Men i opplegget her så er det er liksom meningen at vi skal bruke den formelen. Nå har vi satt den inn, holder den inne, velger full og nedover, og så får jeg opp skatten på alle alternativene. Og så er jo da nettolønna i dette alternativet er inntekten. Der skulle jeg. Eller gikk inntekten, og så minus skatten. Så i starten så er det jo åpenbart at da er det bedre med sant, det der frikort-greia. Men på et eller annet tidspunkt her så vil de møtes. Sånn. Og det er det som da er oppgave nummer 3. Sant, hvor vi skal se hvor er det at han får liksom, hvor er det han får mest lønn da, sant, nettolønn da. Så her når man kommer ned på hvor blir det henne? Er det her det krysses? Her er det fortsatt best å ha frikortbeløpet, men når han tjener 69.000, da har det blitt faktisk mer lønnsomt å få en større nettolønn da, inn hvis han velger alternativ 2. I den virkelige verden, sant, og totalen, dette her spiller ingen rolle, fordi det vil komme sånn skatteoppgjør, sant, neste sommer,
så kommer skatten, skatteutregninger for han og Per, og da har skatteetaten gjort sine beregninger, og da vil han uansett måtte betale litt tilbake, eller betale, få igjen på skatten, som det heter. Men det er ofte nettolønner man tenker på, det som kommer inn på konto. Og da ser Per at, ja, det er to alternativ, han velger det som han tenker er best. For ordens skyld så viser jeg at vi kan enkelt få inn de fargene som man har sant, i oppgaven. Ser det litt penere ut, sånn. Farge blå, sånn. Og så er det også nå forsvant forresten de der rutene. Det fikser jeg igjen ved å ta, der er de. Sånn, alle kantlinjer skal jeg ha med her også. Alle kantlinjer. Og det går sånn å ha, sant, rundt her er det sånn tjukk strekk. Det kan jeg også få til ved å velge alle de. Og så skal jeg ha en tykk utvendig kantlinje. Sånn, så ser det helt ut som i oppgavene. Jeg skjønner det, jeg spiller noe inn på karakteren, men det ser litt penere ut. Da er vi nesten i mål, men det som må gjøres er å få vist formlene. Og det i padden gjør vi rett og slett sånn. Vi skriver stort her med store bokstaver. Formler. Her skal jeg vise de. Kolon. Sånn. Og så begynner jeg her. Og så skriver jeg er lik formeltekst. Der velger det alternativet. Og her skal jeg begynne da med den ruta. Enter. For da får jeg inn den formelen. Og da har jeg liksom gjort starten på det. Så da kan jeg ved å holde den innover det. Velge full. Så kan jeg i prinsippet bare gjøre sånn. Og hvor langt ned skal vi? Sånn omtrent. Det ble en for mye. Så de siste her kan jeg ta og slette. Sånn. Men da er greia her vist, altså. Da ligger liksom alle formlene som jeg har brukt inne i, og så kan sensor eller læreren din sjekke at du har gjort alt ordentlig. Denne her kan jeg jo egentlig også ta bort, for den skal ikke være med. Men om du lar den stå, spiller ingen rolle, ass. Dette her tenker jeg er bra nok. Så det som gjenstår nå er at du må, her må vi kanskje ta to bilder av det. Nei, det funker. Sånn. Ta det bildet. Og så er det bare den som skal leveres. Sånn. Og den er det da som kopieres til et Word-dokument. Og i Word-dokumentet, ups, nå har ikke jeg gjort det da. Men det er jo en ting her, sånn, du skal svare på, selv om sånn, dette er hovedgreia, og det er det som er mest tidkrevende. Du skal svare på oppgave A, du skal svare på oppgave B, og svare på oppgave C. Og det gjør du raskt og enkelt ofte i et Word-dokument da. Ok. Over og ut for denne litt lange videoen.